fantastisk hyggelig å se så mange har klart å komme seg ut på en vintermorgen. Og vi liksom har tatt lærdom fra pingvinene. Liksom det å sitte tett sammen, det er liksom sånn vi holder varmen om vinteren. Så noen smarte og smidige personer tror jeg det er her. Det er ting som tyder på det. Men hvordan går vi fra å være smarte og smidige folk da, til smarte og smidige organisasjoner? Det er liksom dagens spørsmål. Og vi trodde vi visste hva organisasjoner var for noe. Ikke sant? Men så skjer det ting. Ikke sant? Det snakkes om smidige organisasjoner og tilpasse seg raskere. Man snakker om organisasjoner uten hierarki og sjefsløse kontorer. Vi snakker om at til og med vitenskapen organiserer seg på andre måter enn en lukkede losjer, ikke sant, på labbene sine. Men går ut og mobiliserer mengder i ulike crowdsourcing-øvelser, for eksempel. Så det er jo tydelig ting som skjer på at hva vi tenker på som organisasjon og organisering er i ferd med å endre seg. Og det drives av en del ting. Dette er noen eksempler på de driverne som driver oss mot at vi trenger å bli mer smidige. Og noen av dem også hjelper oss til å bli mer smidige. Det ene er på teknisk side. Teknologi hjelper oss til å gjøre det. Men teknologien også tvinger oss til å bli mer smidige og tilpasningsdyktige fordi verden endrer seg raskere. Og konkurrentene våre blir også smidigere, så det betyr at vi også må være det. Det er på innovasjonssiden, fordi innovasjonene kommer som gjør at vi ikke hadde forutsetning for å forutse. Og hvordan forholder vi oss til det? Og eventuelt hvordan organiserer vi oss for å være de som bringer disse innovasjonene til markedet? Gjør vi det på gamlemåten? Vel, er du organisert på gamlemåten, så har du tendens til å få resultater på gamlemåten, og de resultatene du har pleid å få. Så skjer det ting i kulturen og demografien, nye generasjoner med nye preferanser, som er vokst opp digitale og som er vant til å kunne henvende seg til hvem som helst, om det er presidenter eller statsministre eller vennene sine. Og det kan de gjøre sånn helt uten å trekke på skuldrene. Og så har vi alt fra handelskriger til andre ting som foregår, som heller ikke er så forutsigbart, og som vi må tilpasse oss til og med de store globale organisasjonene må tilpasse og omstille ganske store deler av sin virksomhet ganske fort. Dette gir seg uttrykk også hvis du begynner å se litt på arbeidslivsstatistikken. Så nå har jeg et diagram der, og hvis dere ser den røde linjen, det er rutinejobber eller yrker. Andelen av arbeidsstyrken. Og den blå linjen er ikke rutineyrker. Ser dere en tendens, eller folkens? Eller trenger vi liksom signifikanstesting og litt sånn forklaring av litt sånn finkorn av statistikk her nå? Dette er ganske tydelig. For den måten vi har organisert på, har i hovedsak vært rigget inn mot den effektive industrielle organisasjonen, og hvor hovedutfordringen var hvordan mest mulig effektivt organisere storskala rutinarbeid. Hvis rutinarbeidet forsvinner, i hvert fall blir mindre dominerende, er da den beste måten å organisere seg på hvis du skal organisere ikke-rutinarbeid, hva nå det måtte være? Det er et spørsmål å tenke på. Så, i denne situasjonen med disse endringsfaktorene, med denne endringen i den underliggende arbeidsoppgaven og yrkesfordelingen osv., så begynner vi å skjønne at ting endrer seg, og jeg vil påstå at dette er da dagens forskningsspørsmål som jeg har litt lyst til at vi skal tenke på, og som jeg tror kanskje dere vil kjenne dere igjen. Det er da ikke hvordan skal vi organisere rutinearbeid mest mulig effektivt, men dette er den utfordringen veldig, veldig mange av oss står overfor. Enten det er den eneste, det er den svære, den største, eller dette er en del av det bildet vi må stå i. Hvordan designer organisasjoner som kontinuerlig løser nye problemer med nye kombinasjoner av folk og ressurser. Så blir jo da spørsmålet, skal vi gjøre det med en frossen struktur? Synes vi det er en god idé? Og det finnes en del hierarkihatere der ute. Jeg er ikke en av de. Hierarkiet er en fantastisk organisasjonsform til rett formål. Hvis det du skal organisere er rutinarbeid, forutsigbart rutinarbeid, så vil jeg gjerne herved anbefale hierarkiet på det varmeste. Ja, ja.
Og litt rutine og litt forutsigbarhet trenger vi kanskje, så det har nok noe for seg. Men hvis målet er å bli mest mulig smidig, og nå tenker jeg forbi liksom smidig utvikling som en prosjektmetodikk, men på organisasjonsnivå. Vi skal komme tilbake mot slutten litt rundt liksom hva som skjer på prosjektnivå, men jeg har hovedfokus nå på liksom hele organisasjonen. Så må vi se etter hva er da styringsmekanismene, for veldig ofte så har oppskriften vært la oss fjerne hierarkiet da, så fjerner vi hindringene. Ja, vi fjerner hindringene, men vi fjerner også styringa. Ikke sant? Vi trenger jo litt ordnings. Vi trenger å kunne finne sammen noen felles mål, vi trenger å finne måter å gjennomføre disse målene på. Vi trenger å finne måter å belønne hverandre på og sørge for at folk er motiverte. Vi trenger å finne måter å sørge for at ingen blir lurt eller utnyttet. Ikke sant? Vi trenger styring. Men det er ikke sikkert at de styringsformene vi har vært vant til er de som er mest egnet i den tilværelsen vi går inn i. Så, da har jeg lyst til å ta dere med til India og 130 forskjellige andre land. Til Open Source Drug Discovery, eller OSDD. Dette var et case som jeg fulgte gjennom år i doktorgradsarbeidet. Her har vi da det vi kaller et community, eller et samhandlingsnettverk. Av 8000 eller noe sånt, forskere, studenter og andre fra over 130 forskjellige land, men med hovedtyngde i India, riktig nok. De samarbeider da om å oppdage og utvikle nye medisiner mot tuberkulose og malaria. Dere jobber sikkert også med store, håret og viktige problemstillinger, men de er da blant dem som ligner litt på dere. Ikke sant? Og vi er jo vant til at medisinsk forskning, i hvert fall mye av det, det er liksom hemmelighetskremmeri på høyt nivå. De valgte en helt åpen modell. For her har de hatt et problem. Fordi at sånn som tuberkulose og malaria, det er av de neglisjerte eller oversette sykdommene her i verden. Det er mange som lider av dem. Det er litt avhengig av hvordan du regner, da, så er det et sted mellom 1,2 og 1,4 millioner som dør av tuberkulose i verden hvert år. Men det er ikke en lønnsom sykdom, vet du, å finne medisiner mot. Så det blir ikke investert nok på tradisjonelle måter, fordi smittsomme sykdommer som fattige mennesker har, i tillegg til at de er vanskelig å kurere, så er de jo ikke spesielt betalingsdyktige, og de blir jo friske igjen, så de vil jo slutte på disse medisinene på et eller annet tidspunkt. Så man trenger andre måter å organisere seg på for å klare å løse de problemene, og da var det mulig å få samling rundt noen felles mål på det. Og prøve å mobilisere et nettverk hvor det da ikke var ansatte som jobbet, men det var medlemmer. De var ansatte andre steder, eller om de var studenter eller noe annet. Så hvis ikke designet da ligger nedfelt i en fast struktur, så ser vi at det er noe annet. De viktigste designmekanismene her, de var de felles spillereglene. De felles verdiene og spillereglene. Det som gjør at du vet hva du kan forvente av andre, også når du gjør ting du aldri har gjort før. Ikke sant? For en ting er å spesifisere regler hvor alle prosedyrer og alle rutiner er spesifisert, men hvis du skal gjøre noe annet, så trenger du fortsatt noe som veileder deg. Og det du trengte gjøre for å bli medlem her, jeg er også medlem, jeg tror ikke jeg hadde sluppet inn på en eneste lab, jeg er jo nede på medisinsk fakultet. Men det jeg måtte akseptere, det var, dette er våre regler, det er medlemskriteriene. Skal vi komme tilbake til kvalitetskontroll, for det må vi jo fikse på et eller annet vis. Og da er det noen kjennetegn her. Med den store delingen, så hvordan skal du klare å få til deling på stor skala? Da har vi da det vi kaller allmenninger, eller commons på nynorsk. Som er da digitale og fysiske allmenninger, hvor vi deler data, kunnskap, modeller og materialer. Så her er det biologiske, kjemiske data, modeller for å simulere hvordan tuberkulosebakterien fungerer, og hvilke kjemiske stoffer som skal ta ut og lamme den, og så videre og så videre. Og her er det store modeller som blir da representasjoner av vår forståelse, vår kollektiv forståelse av problemet, som er da bakterien, eller mykobakterien, det skal være presis, og de kjemiske virkemidlene som kan ta det ut, og som er hypotesene som vi da tar over i fysiske eksperimenter, og da trenger vi jo faktiske kjemiske stoffer og faktiske biologiske prøver for å få det her til å virke, så dette er ikke en ren digital greie, selv om det digitale er viktig. Og da er det noen spilleregler. En av dem som er viktig, og som er lånt fra de som kjenner open source software, åpen kildekode, er at du kan få lov å bruke
alt det vi har av felles eiendeler her, felles ressurser, forutsatt at du deler tilbake alt det du bruker det til. Ikke sant? Og ikke kommersialiserer det på egen hånd. Og det gjør jo at hvis det overholdes, og det alle funnene tyder på det, så betyr det at bruk av fellesressursen ikke utarmer den, men du bygger den. Ikke sant? Og da må du få i gang den mekanismen. Hvem er det som syns det funker veldig bra å få liksom bygd intranettet, ikke sant? Da har du dette gratispassasjerproblemet. Alle skulle ønske at det var oppdatert, og ingen gjorde det. Så det gjelder å finne noen mekanismer som man kan få til det på. Og så er det en annen regel, og den var veldig viktig, for det er knyttet til hvem som bidrar her, for det er stort sett, det store flertallet er forskere og studenter. Hva er de opptatt av? Jo, de er opptatt av publisering, det skjønner du. Og få navnet sitt på et eller annet dokument. Så da var en av reglene også, det er at hvis du bruker ressurser, data, et eller annet fra allmenningen, så er du forpliktet til å ta med de som har bidratt med den ressursen, altså de dataene eller de resultatene eller den modellen, med som medforfattere. Og dette skapte en helt åpen arena hvor særlig yngre, ambisiøse forskere da ikke ble forbigått av professorene sine, men faktisk fikk den synligheten de fortjente, og det var med å drive motivasjonen her til bidragene. Det gjelder å finne ut hva er det som skal til for å trigge flertallet til å være med, og til å sitte igjen med noe. Og så er det det med transparens, eller la oss kalle det god sikt. Fordi hvis alle data, alle ressurser, alle problemer, alle muligheter, alle folk er synlige for hverandre, så har vi jo mulighet til å identifisere de gode kombinasjonene. De kombinasjonene hvor, oi, han trenger jo noe som jeg kan, skal vi prøve å skape noe sammen? Eller, her er det noen som har en god idé, eller det var et spennende problem, og jeg har løst det i en annen sammenheng. Så da kan du få til disse spontane reaksjonene, som det er helt umulig for en eller annen sjef å ha oversikt over. Vi kan ikke forvente at sjefene våre skal vite alt om alle, og klare å være den koblingsmekanismen som får det her til å funke. Og de bør heller ikke tro at de er det. Ikke sant? For det handler om å skape den gode sikten. Og så har du en veldig, veldig ålreit bivirkning. Og det er at hvis alle ser hva alle gjør til enhver tid, tror du de oppfører seg? Ja. Trenger ikke så mye sjefing da, vet du. Fordi du oppfører deg ordentlig da. Så da var det en av seniorforskerne i Sør-India, hun sa, it's like living in a reality show, sa hun. Og det er kanskje en dårlig parallell, for det er kanskje det eneste eksempelet hvor alle ser på at de oppfører seg dårlig. Men de er plukket ut for å gjøre det, så folk flest oppfører seg ordentlig når de blir sett. Så, hvis vi nå begynner å systematisere dette eksempelet, da, så jeg har lyst til å ta fram liksom, hva er da kjennetegnene ved det jeg kaller en community-form, og det skal dere snart få vite også, er en av tre idealtyper, og vi skal gjøre sammenligninger med de variantene for organisering og styring som vi kjenner godt. Designet er nedfelt i felles verdier, regler og protokoller, de tingene som gjør at vi vet hva vi kan forvente av andre, også de gangene vi gjør noe vi aldri har gjort før. Det er felles mål, og det gjør at vi går i samme retning uten tvang. Eller i hvert fall, vi prøver å få til et eller annet, men vi gjør det kanskje ikke på samme måte. Fordi det å få fram mangfoldet her er helt ekstremt viktig for å bli god i kompleks problemløsning, og det er til syvende og sist det vi driver med. For da trenger vi ulike ideer, så mangfoldet er viktig å ta vare på, og det er det en av denne egenskapen, denne organisasjonsformen, at den virker ikke så homogeniserende som de fleste hierarkier har en tendens til å gjøre. Vi er ikke ansatte, men vi er medlemmer i hovedsak i den ekstreme varianten. Og hvem er det som bestemmer hvem som skal gjøre hva? Det er det du som gjør. Og det er ikke sjefen som bestemmer om noe er bra. Det er fagfellene dine, det er de andre ekspertene. Og tenk på hvor mange situasjoner i kunnskapssamfunnet hvor vi har ekspertise i alle ledd. Har da en stakkars leder forutsetning for å vite best hvordan alt arbeid skal organiseres? Nei, det er for mye for langt, folkens. Det ansvaret må vi ta selv, og vi må hjelpe hverandre til å sikre kvaliteten. Hvis vi nå sammenligner dette her da, med de andre organisasjonsformene, så vil jeg se på, liksom, dette er litt blærete sagt, alt du trenger å vite om organisasjoner. La oss tenke om dette som en trekant, hvor du har tre idealtyper, tre
Det er ikke ideal fordi de er de beste organisasjonsformene, men ideal fordi de er rendyrkede, eller ekstreme om du vil, som definerer ytterkantene av hva organisasjoner gjør. Og så ligger det store flertallet av organisasjoner ligger jo da i dette feltet imellom på en eller annen måte, med ulike kombinasjoner av disse virkemidlene og designparametrene. Vi så på community. La oss peke på noen ting. Vi prøver jo å få felles mål i en hierarkisk organisasjon også, men det vi egentlig prøver på er jo å få alle til å adoptere lederens mål eller eierens mål. Ikke sant? Og noen ganger så identifiserer vi oss med det, og da er det kanskje vi egentlig beveger oss mot community, og vi har mange organisasjoner som har mye av disse trekkene i seg, men som er blandingsforhold. Så er det da, hvem er det som bestemmer hvem som skal gjøre hva? Er det sjefen som i hierarkiet? Eller er det du som i community? Eller er det gjennom en eller annen budprosess og koordinering med prismekanismen som det foregår i markedet? For da konkurrerer vi om hvem som skal gjøre hva, til hvilke betingelser. Og prismekanismen, der hvor det er mulig, er en veldig effektiv måte å gjøre sånn arbeidsfordeling på. Under noen forutsetninger. Er det sjefen? Er det du? Eller er det kunden som bestemmer hva som er god kvalitet? Ikke sant? Det er forskjellene. Og la oss også, hvis du tenker, ta på økonomihatten nå en liten øyeblikk, så er vi vant til at både i hierarkiene i sin egentlige form og i markedet, så er det de private eiendomsrettighetene som er det viktige. Enten om du handler dem, eller du benytter deg av andres eiendom, som det er når noen eier et selskap, og forvalter den på vegne av dem. Men det er fortsatt private eiendomsrettigheter. Hovedlogikken i community er felles eiendomsrett. Det vil si at vi utvikler, forvalter og bruker felles ressurser på en eller annen måte. Og da trenger vi noen mekanismer for hvordan vi håndterer felles eiendomsrett, og det finnes det paralleller for både i organisasjonsteorien, i økonomien og i statsvitenskapen, hvis noen lurer på det. Noen har til og med fått Nobelprisen for det, Eleanor Ostrom, for de som har lyst til å lese mer. Så, hva slags organisasjonsformer kjenner vi her nå? Nå skal jeg kanskje forvirre dere litt, men det er rett for å illustrere at vi finner organisasjoner i hele feltet her. De mest kjente er liksom da den funksjonelle hierarkiske organisasjonen, som er kanskje nærmest hierarkiet. Og så har vi spotmarkedene, ikke sant? Der hvor det for eksempel oljemarkedet for ulike typer commodities eller handelsvarer, standardiserte varer, da finner vi jo effektive markeder. Og så ser vi jo da en masse type betegnelser der ute som kan være rimelig forvirrende. Jeg har prøvd å gi et lite kart da, hvordan vi kan liksom plassere oss inn. OSDD er et eksempel på en sånn collaborative community som er ganske nærme community idealtypen. Og vi har Holacracy, er det en del som snakker om, som er en sånn selvorganiserte team, men likevel med en del hierarkiske trekk. Og ulike på andre da, mellom community og marked, så har vi disse crowdsourcing-konkurransene. Vi har kløstre og industrielle nettverk og så videre, som kombinerer marked og community-mekanismer. Så da kan vi tenke oss, det er selvfølgelig mange flere former og styringsformer du kan presse inn her, men det er for å illustrere litt, her finnes et mangfold, og de fleste organisasjoner er da en eller annen kombinasjon. Og når vi snakker om smidige og samhandlingsorienterte organisasjoner nå, så tenker jeg at de befinner seg her i den øvre delen av dette diagrammet. Det er i den retningen, det er de egenskapene vi er ute etter å gi en del av organisasjonene våre nå, og det er liksom det vi prøver å finne ut av i dag. Så er det jo sånn da at de fleste organisasjoner er jo ikke som disse ekstreme ytterliggående typene. De aller fleste er kombinasjoner, og vi kan argumentere for at de fleste organisasjoner er hybrider, eller i hvert fall at de låner mekanismer av flere organisasjonsformer. Og det er ikke fordi de bare er forvirret eller ikke vet hva de driver med eller noe sånt. Det er jo rett og slett fordi at de fleste organisasjoner prøver å tilfredsstille motstridende hensyn. Ikke sant? Vi prøver å være effektive og tilpasningsdyktige. Vi klarer aldri å være maks på begge deler samtidig. Vi prøver å kombinere kontroll og tillit. Utforsking og eksperimentering på den ene siden, og utnytting og liksom minimere sløsing på andre siden. Ikke sant? Eksperimentering er ikke effektivt. Nei, men det er innmari viktig. Men hvordan kombinerer vi dette egentlig? Og samhandling og konkurranse. Vi trenger litt av begge deler ofte. Og hvordan klarer vi å gjøre de kombinasjonene? Og
I den artikkelen som dere selvfølgelig skal få referansen til nå etterpå, for det, dere er jo liksom nå på en skole og sånn, så dere får referansen også. Så bruker jeg tre eksempler på communities og community-baserte hybrider. Open Source Drug Discovery har vi snakket om. Et selskap som jeg kjenner godt av naturlige årsaker er Accenture, og det er en fascinerende kombinasjon av hierarki og community. Alle som har vært der vet at det finnes hierarki. Men det er også helt fascinerende hvor smidig det beistet en organisasjon på siste jeg så. 469 000 ansatte på verdensbasis. Hva de klarer å omstille, og hvor smidig det foregår faktisk på prosjektnivå. Og den hierarkiske strukturen blander seg som regel ikke noe særlig inn i prosjektene, med mindre du trigger over en eller annen viss størrelse, en eller annen viss risiko eller et eller annet viss problem, så eskaleres dette hierarkiet. Skal du få tak i en ekspertressurs fra et annet land, så trenger du ikke gå tjenestevei via landsjefer og ned igjen på andre siden. Det kan du ordne direkte, og det finnes mekanismer for å gjøre opp imellom, som er med på å skape den smidigheten. Så det er et eksempel da, etter mitt syn da, på en hybrid mellom hierarki og community. På kombinasjon mellom community og marked, så vil jeg nevne Topcoder. For de som ikke kjenner de, så er de da en crowdsourcing-plattform, eller en innovasjonsplattform, et markedsplass for innovasjon, orientert rundt ulike typer koding og programmeringsproblemer og design. Og her er det hundretusenvis av folk som er tilkoblet, og for eksempel NASA benytter denne plattformen til å utvikle nye, for å løse problemer som de ikke har kapasitet eller kompetanse til å løse internt. For eksempel hvordan allokere alle disse radar, altså disse svære parabolene, for å følge med på å overvåke alle asteroidene for å beskytte jorden, for eksempel. Algoritmen for styringen av alt det der, for best mulig kontroll, det er utviklet på den plattformen. Og da kommer det masse alternative ideer som de kan velge fra. Og det man ser, det er jo at mangfold er essensielt for å få opp de nye ideene, og viktig for å løse komplekse problemer. Og også hvordan du styrer og forbedrer synsfunksjonen på stråleskadde romroboter er også utviklet på den plattformen. Er det noen som føler seg som en stråleskadde? Var det noen som nikket gjenkjenne her, så jeg lurte litt på det. Ja. Så er spørsmålet da, hva er det som driver oss i den ene eller andre retningen i dette her lille trekantkartet vårt der da? Det som driver oss mot å ville ønske å ta opp i oss noen sånne community-mekanismer, det er typisk at vi ønsker å bli bedre på samhandling og tilpassningsdyktighet. Og da har vi, liksom, da er det felles mål, ressurser, verdier og spilleregler som drar oss i den retningen. Så hvis du trenger å bli mer samhandling, bedre på samhandling og tilpassning, så, ja, så adopterer du noen av de mekanismene, kanskje på bekostning av noen andre. Hvis det du trenger er tydeligere retning, mer kontroll og tettere, altså stramt koordinert samarbeid, ja, da introduserer du autoritetsmekanismer som drar oss i retning av hierarkiet. Veldig godt egnet til det. Hvis det du trenger er mer effektiv ressursallokering, kraftigere insentiver og mer fleksibilitet, ja, da introduserer du prismekanismer og ting som vi kjenner fra markedet. Og mange store organisasjoner for eksempel har innført internprising for å prøve å bli litt mer fleksible i ressursallokeringen, i stedet for at det er noen som skal sitte og bestemme alt mulig. Så det er jo forsøk, det er jo mange eksempler på disse kombinasjonene. Og da er det spørsmålet, hvilke hensyn veier tyngst, og hvor er vi som organisasjon, og hvilken vei trenger vi å bevege oss? Jeg har jo fokus nå på bevegelse oppover. Det betyr ikke at det alltid er riktig, men det er det vi har fokus på i dag. Hvis vi nå tenker på, når vi snakket om liksom, hva er smidig organisering, hvilke mekanismer på makronivå organisasjonen er det som gir dette, så kan vi begynne å tenke litt på, ja, men dette har jo implikasjoner for både team- og individnivå også. La oss se litt på det. For det første så er det klart at dette krever noe av individene, og dette er ikke alltid enkelt for den enkelte. Ikke sant? Da trenger vi de verdiene og de ferdighetene som skal til for at vi får den friheten, vi kan organisere oss selv, vi kan melde oss på de oppgavene vi vil ha, eller i hvert fall et stykke på vei. Og det krever jo mer av individet. Og noen synes dette er veldig ukomfortabelt.
Ikke sant? Og det må vi ha respekt for. Og de av dere som jobber med smidig utviklingsmetode, er helt sikkert noen sånne smidige coacher her, og dere kan mye mer om smidig utvikling enn det jeg kan. Det er jeg helt sikker på. Men dere har fått opplæring i det. Det trenger man opplæring i. Det er ikke bare noe man tar seg til sånn helt uten videre. Det faller seg helt naturlig. Ikke sant? For jeg er gammel turder, så jeg er så smidig. Det trenger noe annet enn det. Så det får implikasjoner for individet. Og selvfølgelig så skjer det også på teamnivå. Og der er kanskje det vi vet best om nå, og der begynner det å komme en god del metoder, og mange av dere behersker en del av de. Ikke sant? Kjempebra. Og så er det det vi har hatt hovedfokus på nå. Ja, men hvordan kobler vi dette sammen? Stapper vi det da inn i en eller annen struktur da? Så vi har autonome team med fast fortøyning, liksom. Ikke sant? Det er jo noe av det vi må tenke om her. Hvordan skal vi få det til å henge ihop? Og der ser vi jo det eksperimenteres en hel masse. Og det er jo viktig, for vi må prøve å få dette her til. La meg nevne litt om det vi gjerne kaller for smidige metoder på prosjektnivå. For det meste av det vi kan om smidige metoder i dag, de foregår på prosjektnivå og på teamnivå. Og her er noen eksempler, og ikke nødvendigvis alle. Og smidig utvikling er det mange av dere som kjenner, og hvordan man da tar en grov skal vi si, spesifikasjon og behov, og en slags sånn, et løsningskonsept, og hvordan man raskt utvikler kjernefunksjonalitet, tester det med brukere, gjør modifikasjoner, legger på funksjonalitet, nye tester, og har en løpende sånn, det vi kaller smidig utviklingsprosess. Lean Startup ligner jo litt. Ikke sant? Men da starter man med en forretningsidé, og så kjører man en prosess som ligner ganske mye, og lanserer da et eller annet det vi kaller minimum viable product, et sånn minimumsprodukt ut i markedet, og får en markedstest av produktet. Og design thinking er jo en annen problemløsningsmetode, som også har mye av denne smidigheten i seg, men så starter mye før. Det kan starte med en hunch om at en eller annen bruker der ute har et ikke tilfredsstilt behov, og så utforsker vi det behovet, og er liksom nøster i dette, og kan sånn sett skape ting helt fra bånd av. Ulike idégenereringsmetoder, veldig grove prototyper som etter hvert blir mer og mer finkorna. Du ender opp typisk med et eller annet produktkonsept, eller tjenestekonsept selvfølgelig. Så disse metodene, de har en del til felles, og en del ulikt. Det de har til felles, er den iterative, pågående, raske syklusen i arbeidsprosessen, brukerfokus, og den intense samhandlingen. Det er felles gods. Og ofte så hører jeg liksom, får man snakke om liksom, ja, skal vi gå for smidig, eller skal vi gå for design thinking? Ikke sant? Og som om det var to konkurrerende tilnærminger. I noen tilfeller så kan det kanskje være overlappende, men i de fleste tilfeller så egner det seg til ulike ting. Så jeg tenker at dette er jo ulike metoder som organisasjoner bør ha i verktøykassa, og som gjerne må kombineres til ulik type problemløsning, avhengig av hvor moden problemet er. Så en måte å tenke på det på, dette er ikke ment som en linjær prosess, derfor bobler, men det er likevel en slags sekvens med at de minst definerte problemene, de ligger da egnet seg for design thinking, og virkelig utforske og liksom få fram det, og få denne matchen mellom behov og løsning. Lean Startup er jo bra for den produktvisjonen og det å få en strategi for å få det ut i markedet, eksperimentere med forretningsmodeller. Og smidig utvikling er veldig egnet for produktutvikling, særlig når du har fleksibel teknologi i bunnen. Så det kan være en måte å tenke rundt dette på, og heller tenke på det som et repertoar enn sånne alternativer som vi skal kjempe for. Fordi at, er du for design thinking, eller er du mest for smidig? Ja. Da er det en del ting vi ikke har skjønt, mener jeg. Så for eksempel her på skolen så bruker vi jo en del av disse metodene, for eksempel på det vi kaller den digitale spesialiseringen på vårt executive MBA-program, så har vi et eget kurs på design thinking for digital development. Ikke sant? Hvordan jobber vi kreativt og utforskende og brukerdrevet? Og opplever at det er veldig nyttig. Kombinerer det med organisasjonsdesign og de andre tingene som jeg har fokus på her i et annet kurs. Det finnes andre kurs her på entreprenørskap og sånt, hvor Lean Startup er viktig metodikk. Ikke sant? Så vi kombinerer disse tingene på ulike måter. Og det tenker jeg også at vi som organisasjoner trenger å gjøre. Vi har jo noen lokale helter.
Noen eksempler som mange skjeler til, og dette her kjenner dere sikkert, men liksom, oi, sånn, her gikk det fort. Sånn. Spotify er jo et sånt eksempel som veldig mange skjeler til, våre svenske venner. Vi heier på svenskene, er bra når de lykkes. I hvert fall når vi kan høre på musikken og synes det funker fint. Men de er jo noen av pionerene på smidige, autonome utviklingsteam. Og da organiserer de seg selv, de velger verktøyene sine selv, hvordan de skal gjøre de ulike oppdragene. Det viktige er at de gjør det raskt, og de har noe felles metodikk også. Det som er fascinerende her, det er jo at de prøver jo også da å gjøre dette i stor skala. Så de har jo kommet opp med, så da kaller de kaller ikke team da, de kaller det squads. Så det er liksom et nytt navn, det hjelper jo. Og så organiserer man de i tribes, vi kunne kalt det avdeling, men ikke sant? Og så har vi noen sånne guilds, ikke sant? Det er sånn laug. Det er liksom fagspesialiseringene som går på tvers. Og alle vi som har lest litt sånn organisasjonsteori vet jo at det kalles matrise. Men jeg er ikke meningen å gjøre narr av det, for det de prøver å få til er en dynamisk matrise, som ikke er statisk, men som funker over tid. Og det er ting som tyder på at de lykkes ganske bra med det, og jeg tenker liksom de er verdt å skjele til. Men en del av den strukturen er jo å introdusere et forsiktig hierarki inn i noe som ellers er mye community. Ikke sant? Dere ser det? Finn, der gjør de mye av det samme. De har også en morsom metodikk som vi kaller for snurren. Tror jeg den heter. Og hvor det ledelsen definerer av utviklingsarbeidet, det er hvem er det vi skal skape verdi for, hva slags verdi, og hvordan vet vi at vi har skapt verdi. De tingene er ledelsen opptatt av. Teamene organiserer seg selv, kommer opp og setter mål, utvikler ideer, prioriterer ideene, gjennomfører eksperimenter, implementerer, evaluerer og kjører nye sykluser. Og så lenge liksom de overordnede målene vi beveger oss i den retningen, så får de holde på helt på egen hånd. Ikke sant? Så det er en måte å gjøre det på. Jeg synes Riks-TV, var det ikke alle som visste kanskje, at de jobber smidig på mange måter. Veldig interessant. Jeg har lyst til å peke på én ting. Og det er måten de jobber med kollektiv prioritering og planlegging. Og den viktigste mekanismen der er noe de kaller for måltinget. For er det ikke sånn at mange her opplever det samme som de gjorde? Det var at de hadde mange ideer om hva de trengte å gjøre. Gode intensjoner, satt i gang masse prosjekter, de ble typisk dyrere og ikke levert på tid. Ikke sant? Det er sikkert noen som kjenner seg, i hvert fall hørt om organisasjoner som opplever de problemene. Så de skjønte at her er det jo et eller annet prioriteringsproblem, hvordan gjør vi det? Og der igjen så ledergruppa definerte noen helt overordnet mål, som liksom hadde noe med kundetilfredshet og noe veksttall og noe veldig, veldig, veldig overordnet. Og så utfordret de organisasjonen, ja, hva er det vi trenger å gjøre for å få til dette her, folkens? Så kom det opp med prosjekter. Og så skjønner man at, ja, men det er jo ikke bare utviklingsavdelingen som er med på det prosjektet her. Det her må jo drift bidra, og marketing må jo bidra, og greier og greier. Og liksom, det er der de avhengighetene kommer, som skaper kildene til forsinkelser, for eksempel. Og så da de kom på måltinget, da, så satte de i gang å forhandle seg imellom, og prøve å få avstemt alt det her, og det ble ganske slitsomt. Men de kom frem til det etter et par dager, og var veldig fornøyd, litt anpusten. Men det som skjedde i etterkant, det var jo at utviklingstakten gikk opp. De leverte til tid og til budsjett, basert på den prioriteringen de felles hadde gjort, og de hadde mobilisert store deler av organisasjonen til å delta i å avklare alle avhengighetene og til å gjøre planleggingen sammen. Så det er ikke så smidig at det ikke finnes en plan, men det ligger en kollektiv mekanisme for prioriteringen her, hvor man benytter seg av den kollektive intelligensen og innsikten til organisasjonen til å gjøre den type prioriteringer. Så fant vi ut i neste runde, så hadde jo alle skjønt hvordan dette var, så da gjennomførte de disse forhandlingene og avklaringene på forhånd. Så når de kom sammen, så presenterte de «Dette er det vi gjør, folkens!» Og så ble det en stor fest. Og jeg har inntrykk at det er sånn de holder på ennå. Så er utfordringen, ja, men verden endrer seg jo liksom på både en halvt år og ett års horisont, så du må jo liksom finne mer dynamiske måter å gjøre det på, og det eksperimenterer de med fortsatt. Og hvordan kan de liksom styre etter effektmål og justere planene sine dynamisk? Men de har i hvert fall fått inn en mekanisme som jeg tenker vi mange av oss kan lære noe av. Og gjøre det uten at det nødvendigvis gjør at ledergruppen har abdisert. Men de har jo da mobilisert og utrustet gjengen, og også da gitt dem et eierskap til disse prioriteringene og sørge for at det skjer. Og det har vist seg veldig effektivt i deres tilfelle.
Teknologi spiller en rolle her. Vi har snakket om organisering av folk, og det er det vi har hovedfokus på. Men teknologi er viktig drivkraft, både i krav til smidighet, men også at det muliggjør smidighet. La meg nevne fire litt sånn overordnede trender her. Det ene er automatisering av rutinarbeidet, og vi så det i dette grafen, den røde og den blå linja, ikke sant? Innledningsvis. Og hva er det som skjer nå med AI og de andre teknologiene? Nei, vi fortsetter på det vi har holdt på med siden dampmaskinen, alternativt esle, avhengig av hvor du starter. I det lange løp blir alle rutineoppgaver automatisert. Det er den lange trenden vi må forholde oss til. Så kan vi argumentere hvor fort skjer det og sånt, men det er trenden, og det er ikke noe å lure på. Det betyr også at det frigjør jo kapasitet, så da betyr det at det å organisere rutineoppgaver er ikke vår viktigste utfordring lenger. Noen organisasjoner må selvfølgelig jobbe med det fortsatt, men i det store og det hele bildet så beveger vi oss vekk derfra. Så er det da, hva kan teknologien da, særlig AI, men også andre teknologier, gjøre på å forsterke, forbedre, akselerere og støtte de menneskelige egenskapene? Ikke sant? Vår dømmekraft, evnen til å ta beslutninger, både på hastighet og kvalitet. Støtte kreative og sosiale prosesser, de tingene som i utgangspunktet ikke lar seg automatisere med det første, og så kanskje vi ikke skal det heller. Men som vi i hvert fall trenger hjelp på. Det finnes mye forskning på hvor dårlig dømmekraft vi er, men det er tross alt det beste vi har. Sånn? Og det tenker jeg er viktig å ta med seg. Og der ligger det utrolige muligheter, men det kommer også til å påvirke måten vi organiserer på. Så er det en viktig ting, og dette er direkte knyttet til smidige organisasjoner, både hvorfor vi trenger dem og hvordan vi kan bli det. Teknologi drar ned kostnaden ved eksperimentering. Driver du en god gammeldags fabrikk, så er det å eksperimentere med produksjonsprosessen, det er ekstremt dyrt og risikabelt. Du prøver å la være. Ikke sant? Men på digitale plattformer med teknologi, så er muligheten til å eksperimentere mye større, kostnaden mye lavere, du kan kontrollere risikoen, og du har en helt annen mulighet til å gjøre dette. Og du kan også måle effektene på en måte som gjør at det er verdt å gjøre eksperimentene, fordi du kan måle hva det som faktisk blir utfallet, og du kan begynne å tenke og jobbe her som vitenskapsfolk. Ikke sant? Hvor alt vi ikke vet, kan vi teste ut. Og vi kan ha noen teorier om hvordan ting er, og så tester vi dem ut. Ikke sant? Det er det det handler om, og den mentaliteten trenger vi inn også i ledelse. Det er jo ikke mangel på struktur og disiplin, nei, men det er en annen form for struktur og disiplin i vitenskapen enn det er en klassisk liksom, hvordan leder du en fabrikk. Men det er ikke fravær av disiplin, heller det motsatte. Og så er det klart da også at disse organisasjonsformene, eller teknologiene, muliggjør samhandling. Ja, men, altså, tenk Skype. Det gjør at vi kan samarbeide på tvers av tid og rom. Ikke sant? Det er masse som vi nå regner som helt selvfølgelig. Som tidligere var sånn at skulle du gjøre noe sammen, så måtte du være på samme sted til samme tid for å få det til. Det trenger vi ikke lenger. Og de blir stadig kraftigere, disse verktøyene. Og det muliggjør også at du ikke trenger hierarkiet som informasjonsformidlingsmekanisme. Og sortering og filtrering og alt dette greiene her. Vi kan tilgjengeliggjøre, vi kan finne, vi kan søke, vi kan dele direkte. Og vi kan gjøre mye av koordinering og kontrollen direkte oss imellom. Og avlaste våre overarbeidede sjefer, ikke sant? Mot slutten her nå, så jeg har lyst til å utfordre oss litt. For nå har vi snakket om smidige organisasjoner, og vi er i hovedsak snakker om smidige organisasjoner som består av folk. Hvis vi tenker på den utfordringen vi startet ut med, så handler det om hvordan løse problemer og tilpasse seg. Visste dere at det er definisjonen på intelligens? Hey. Så det jeg er opptatt av for tiden, som jeg prøver å da jobbe med, det er jo da, hva er den intelligente organisasjonen? Som løser komplekse problemer, som tilpasser seg, og som gjør det med en kombinasjon av smarte folk og smarte maskiner. Jeg er helt sikker på at mange av de prinsippene vi har snakket om her nå, de gjelder for de organisasjonene også. Men det kommer noen nye egenskaper inn i det. Men vi vet jo at for at maskiner skal samarbeide, så trenger de protokoller. Ikke sant? Sånn fungerer internett. Der er designet nedfelt i protokollene som ligger i hver enkelt ruter. Det ligger ikke nedfelt i den nettverksstrukturen som du ender opp med. Ikke sant? Sånn er det med våre organisasjoner, også smidige organisasjoner.
Og blir de egentlig mer intelligente organisasjoner ved å bytte ut folk med maskiner? Ikke sant? Eller er det først når du da bruker folka dine på oppgaver som de har, som de kan løse bedre enn maskiner, og som de slipper å gjøre maskinjobber, for det er det vi gjør mange av oss, ikke sant? Så her er det mange interessante problemstillinger som kommer til å påvirke. Vi snakker om strategi og teknologi og forretningsmodell og alt det her, men det påvirker også organisasjonsdesign. Hvordan designer vi og utvikler vi organisasjoner som ikke bare består av folk lenger, men også andre intelligente aktører? Den har jeg lyst til at dere skal tygge litt på, for det kommer mer om det siden. Jeg har lyst til å avslutte med 4 konkrete tips til hvordan du kan gjøre organisasjonen din mer smidig og bedre på samhandling, uavhengig av startpunkt. Fordi det handler om retning. Det første er jo fokus på hva er det som bringer oss sammen. Felles verdier, mål og ressurser. Det er de tingene som gir samling og retning uten tvang. Ikke sant? Det er et utgangspunkt. Det høres ganske enkelt ut, men det er faktisk ganske grunnleggende. Så kommer en veldig viktig sak. Og det er å styre med enkle regler i stedet for en fast struktur. La meg eksemplifisere dette med et litt banalt eksempel. En rundkjøring, dere. Det er en sånn organisasjon. Alternativene er lyskryss og konstabel. Ikke sant? Det er ulike sånne hierarkiske mekanismer. Hva er det vi vet om lyskryss? Jo, de er faktisk mer effektive, i gjennomsnitt 30% mer effektive for trafikkutvikling av et kryss. Avvikling, mener jeg, ikke utvikling. Vi trenger kanskje ikke mer trafikkutvikling i dette samfunnet. Og den styres av 2 regler. Det er en enkel infrastruktur, 2 regler. Hva er de reglene? Jo, kjør til høyre. Og vikeplikt for de som allerede er der. Utover det, gjør hva du vil. Ikke sant? Og det gjør at vi dynamisk allokerer kapasiteten i det krysset etter trafikkstrømmene. Den trenger ikke være forhåndsplanlagt. Det tar vi der og da. Og det viser seg at det er mer effektivt. Nå er det vel kanskje noen av dere som tenker at ja, det passer perfekt for min organisasjon. Det oppleves som en rundkjøring. Det går bare rundt og rundt, og jeg kommer ikke noe sted. Men og det er selvfølgelig et litt sånn banalt eksempel, men dere skjønner greia. Vi omgir oss med ulike styrings- og organisasjonsformer i hverdagen, som er regelbasert selvorganisering. Det er bare at vi er ikke vant til at det også kan gjelde inni organisasjonen. Ja, dere skjønner prinsippet. Det neste er jo å gjøre åpenhet til standard og hemmelighold til unntaket. Og vi er jo vant til liksom at det fungerer omtrent som en sånn gammel agentfilm. It's on a need to know basis. Ikke sant? Og hvem er det som bestemmer hvem som trenger å vite det? Hva trenger å vite? Det er en eller annen sjef eller en eller annen stab et eller annet sted. Og stakkars, de har jo ikke forutsetning for å vite hva alle trenger å vite til enhver tid. Så hvorfor ikke gjøre det åpen så vi kan finne ut selv? Ikke sant? Det er kanskje den enkleste og viktigste mekanismen for å gjøre organisasjonen mer smidig. Det er å åpne opp. Og det er ikke så innmari mye vi trenger å holde hemmelig, men det er noe som personsensitivt og noen ting greier, og det skal vi selvfølgelig håndtere ordentlig, men åpenhet som standard. Og det siste er at vi trenger faktisk å eksperimentere og erkjenne at hvis verden endrer seg raskt og uforutsigbart, så kan jo ikke strategien være en plan. Selv verdens beste plan er sannsynligvis feil i det den blir gjennomført. Da trenger vi å tenke mer dynamisk rundt det. Tenk på det som en vitenskapsperson. Strategien er et sett med hypoteser som vi hele tiden utvikler og tester. Og så trenger vi den eksperimentelle tilnærmingen. Det er jo essensen i smidig metode også, for de av dere som kjenner det på prosjektnivå. Så det trenger vi også å tilnærme oss på organisasjonsnivå. Det var det jeg tenkte jeg skulle dele med dere i dag. En næringsrik frokost. De av dere som har lyst på en lunsj også, den har dere her. Så dere får referansene selvfølgelig, hovedkilden som jeg har presentert fra i dag, som jeg har skrevet, og noen andre relevante kilder fra meg selv og andre BI-kollegaer på tema. Så tusen takk skal dere ha, og ha en fin dag.